Jeg lurer på en ting før du begynner, Roald. Har du hørt følgende historie? Det var to gamle jomfruer som for første gang kalte inn en inseminør. De skulle ha Dagros inseminert. Ja, det er gjerne Dagros å bli inseminert. Ja. Så gjør de klart til inseminøren. De ordner med vaskevannsfat, håndduk, krakk og en knagg til å henge buksa på. Du har hørt den, ja. Det der jeg minner meg om en av de første turene jeg hadde som nybakt veterinær. Det var forresten på Vestlandet, så de kaller for det mørke fastlandet, men det er ikke så mørkt så det kan høres ut. Jeg hadde vel hørt den der vitsen 520 ganger mens jeg studerte. Så tenkte jeg at første turen, jeg skal bokstavlig talt om ikke turen ved hornene, så koen ved halen. Ja. Så kom jeg ut, og det var en meget snerten og frodig og fin bomkjæring. Og jeg helste jo god dag og presenterte meg og hva jeg hette, og det var den nye dyrlegen. Så spurte jeg etter fjøskortet. Fjøskortet er noe du har når du noterer ned navnet og numret på kua. Numret på inseminøren. Jeg er forresten nummer 10-12. Så spurte jeg om det var i orden. Ja, da, det hadde hun lagt frem. Det var i orden. Og ja, så sa jeg, og vaskevann. Ja, det var klart da. Da sa jeg, har du en skammel? Ja, ja, sa hun. Det er klart jeg har skammel. Jeg satt ordentlig med til koffert. Ja, og så røste meg, og så sa jeg, og så knaggen til buksa. Og heldigvis var jeg ikke kommet på den mørke fastland, for hun var en meget humoristisk dame, og vi hadde mange gode latter både da og senere i fjøret. Ja. Jeg tror jeg må knakke. Det er vel noen som enda vil ha det på gammel måte.